Nå skal vi reise på turneringa! Det blir ikke bra! Ja, hva tror du resultatet blir? Vinner vi hele cupen? Ja, det gjør vi. Vi vinner vår egen cup. Vi skal knuse de andre lagene. Vi skal eie dem. Vi skal reise hvert øyeblikk. Mm. Så da ses vi der oppe. Det gjør vi. Ha det bra! Heia Kluve via. Heia Kluve, det er Den er ikke på. Det er ikke mikken. Hallo, hallo. Skal jeg beatboxe? Jeg kommer inn fra Lillestrøm. Jeg kan beatboxe. Det kommer inn fra Lillestrøm allerede. Hei! Jeg kan beatboxe. Nå har jeg mikken. Ja, greit da. Nå er det jeg som har den. Nei. Simen! Simen, mikken. Hva gjør du nå, Simen? Driver du å filme meg? Ja. Ja, jeg skal ikke bli filmet. Jo, da. Hæ? Jeg synes jo at Benjamin har fikset kampoppsett. Jo, Daniel elsker å bli fikset. Jeg tror du hjalp litt, Patrick. Han drikker energidrikk. Det hjalp litt. Nei, nei. Jeg drikker. Skal han til å drikke noen til? Han må drikke det for å holde seg litt våken, siden han... Ja, det hjelper veldig. Han drikker rockstar, ikke sant? Han drikker rockstar. Ja. Vi tar en dropp her. 1, 2, 1.
her er å score mest mulig her. Det viser dere som er best. De som er på hjemmebane, de viser dere best. Hei! Har vi en liten pause nå? Liten pause? Ja, vi tar en luftepølse. Luftepølse? Luftepølse! Luftepølse! Nå har jeg pause. Jeg synes ikke det har gått så veldig bra. Vi har vunnet en kamp, vi har tapt to. Det er litt kjedelig, men sånn er det bare. Er det YouTube? Ja. Er det YouTube? Ja, det er YouTube. Hey. Ja. Det er kult. Det går litt sånn. Ja. Hva er det skjønner du? Nei. Du skjønner du? Altså, du pleier kaffe? Du pleier kaffe. Forsiktig hjemover nå da! Det var nære.
Kom igjen! Vi har ikke tapt. Vi kom på fjerde plass, ikke så veldig ikke. Nei, men... Simon begynte å grine. Ja, jeg ble litt sånn sinnet. Så ble det over til grining da. Han skrek veldig mye på slutten da. Vi får bare vente til neste cup da. Ja. Man kan ikke alltid vinne, men fjerde plass er bedre enn å tape da i hvert fall. Ja, fjerde plass på egen turnering, veldig dårlig da. Men... Ja, ja. Vi pleier vanligvis å komme på sånn første og andre, men den gangen her ble det ikke det. Nei, nei. Men vi må i hvert fall se på premieutdeling til det andre, da. Ja. Ja, ja. Men jeg hadde en litt dårlig dommer, da. Så. Samme som på den oldkampen. Litt dommer. Ja, ja. Han spiller vel ikke Minecraft? Nei.